President, neste uke, 6. februar, er det 100 år siden samene hadde sitt første landsmøte som ble arrangert i Trondheim. 6. februar er en viktig merkedag for samisk organisering. Som statsråd med ansvar for samepolitiske spørsmål ser jeg frem til å delta i feiringen og markeringen av dagen. President, jeg er stolt av hva Stortinget, regjeringen og Sametinget har oppnådd sammen og hver for seg. Vi har kommet langt siden 1917. President, 10. oktober i fjor fikk jeg og sametingspresidenten overlevert samisk språkutvalgsrapport Hjertespråket. De samiske språkene er viktige kulturbærere og sørger for videreføring av samiske verdier og kunnskap mellom generasjoner. Samiske språk utgjør en viktig del av vår felles kulturarv, som vi som nasjon har et ansvar for å ivareta. Regjeringen er derfor opptatt av å føre en politikk som sikrer de samiske språkenes fremtid i Norge. Jeg er glad for at regjeringen og Sametinget nå har fått en rapport som danner et viktig grunnlag for det videre arbeidet med å styrke de samiske språk. Jeg ser frem til å se hvilke innspill som kommer inn i den pågående høringen. Regjeringen og Sametinget vil samarbeide om oppfølgingen av utvalgets anbefalinger i året som kommer. President, forhandlingene om en nordisk samekonvensjon er i mål. Nå ligger alt til rette for et felles rettslig rammeverk for Norge, Sverige og Finland. Nordisk samekonvensjon har som overordnet mål at samene skal kunne bevare, utøve og utvikle sin kultur med minst mulig hinder av landegrensene. Jeg skal ikke legge skjul på at disse forhandlingene tidvis har vært svært krevende. Jeg ser det som svært positivt at delegasjonene har kommet frem til et forslag det er enighet om, både mellom representantene fra statene og de tre sametingene. En nordisk samekonvensjon er et felles nordisk og samisk prosjekt. Jeg er opptatt av at vi skal fortsette et godt samarbeid mellom statene og sametingene også i gjennomføringen av konvensjonen. Aller først skal konvensjonsteksten behandles i de tre sametingene. President, i Norge har samene som urfolk rett til å bli konsultert i saker som vil kunne påvirke samiske interesser direkte. En av de sakene regjeringen nå jobber med er oppfølging av Samerettsutvalgets forslag til lovfesting av konsultasjonsordningen. Arbeidet er inne i et godt spor og skjer i konsultasjoner mellom Sametinget og departementet. I 2015 har Sametinget og departementet hatt ca. 40 konsultasjonsprosesser, mange av dem om krevende politiske saker. I tillegg har vi løpende dialog og mange faste møtepunkter. Jeg vet at konsultasjonene har bidratt til at politikere og embetsverk har en økt forståelse for behovene i samiske samfunn. Vi har hatt dialog og konsultasjoner med Sametinget om en rekke saker, fra vei, helse, vind- og vannkraftverk til fremtidens filmpolitikk. Selv om vi i noen konsultasjonsprosesser står langt fra hverandre, klarer vi som oftest å komme frem til enighet. President, Sametinget har i dialogen med meg vært tydelig på at dagens budsjettordning med tildelinger over flere departementsbudsjetter oppleves som krevende for Sametinget som folkevalgt organ. Det har jeg forståelse for. Under møtet jeg hadde med Sametinget 11. januar i år, ble vi enige om prosessen videre. Vi skal vurdere alternative modeller for budsjettering av Sametinget med utgangspunkt i den rapporten som departementet har utarbeidet og et posisjonsnotat som Sametinget selv utarbeider om saken. I arbeidet vil vi også drøfte alternative modeller for dialog mellom Sametinget og regjeringen om budsjettspørsmål. President, vi har kommet langt siden 1917. Vi har kommet langt det siste året, men det er fortsatt utfordringer som vi vil jobbe videre med. Vi vil fortsette arbeidet for å styrke språk, kultur og tradisjoner i året som kommer. Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant er Helga Pedersen, deretter Heidi Greni. Pedersen. President,
President, 2017 er jo det store samiske jubileumsåret. Det gir en anledning for å se bakover, og jeg deler statsrådens oppfatning av det betydelige arbeidet som er lagt ned i løpet av de siste 30 årene for å styrke samisk språk og kultur og gi det samiske folk den anerkjennelsen man har krav på gjennom lovverk, ILO-konvensjon og statlig politikk. Likevel så er det betydelige utfordringer å ta tak i. Og hverdagen for mange samer i dag er at man ikke får barnehageplass til barnet sitt på samisk mange steder, og at det er en skrikende mangel på læremidler og på lærere for de elevene som skal ha opplæring i og på samisk. Og derfor er mitt spørsmål, vil regjeringen benytte anledningen i jubileumsåret 2017 til å sikre reell likebehandling mellom norskspråklig og samisk språklig barn, eller vil man fortsette å kutte i samiske bevilgninger? Statsråd Sanner. President, budsjettet for 2017 det ble jo behandlet i Stortinget i fjor høst, så det budsjettet ligger jo fast for dette året, og så har regjeringen nå startet vurderingen av budsjettet for 2018. Men jeg er enig i representantens utgangspunkt, nemlig at vi skal sikre likebehandling, og at språk og læremidler er svært viktig for å oppnå dette. Derfor er jeg glad for at vi nå har fått rapporten om hjertespråket, med veldig mange konkrete oppfølgingspunkter, og jeg gir tydelig beskjed om at vi må starte arbeidet med gjennomføringen av de tiltak som er enkle å gjennomføre. Og så er det noen som vil ta lengre tid, og den er nå ute til høring. Og også oppfølgingen av samerettsutvalget, som vil omhandle konsultasjoner også på kommunalt nivå, det vil jo også legge et grunnlag for en bedre dialog om de viktige spørsmålene som knytter seg til barnehage og skole, mellom de samiske interesser og kommunen. Jeg vil replisere at regjeringen har ganske mye å ta igjen, for etter at Høyre og Fremskrittspartiet kom inn i regjering, så har man kuttet i bevilgningene til samiske formål, og man har gjort utgangspunktet verre for de som hver dag jobber med å styrke språk. Det er veldig bra at vi har fått hjertespråkrapporten på bordet. Det som gjenstår å se er jo om regjeringen vil kvittere ut de gode forslagene som ligger der, eller om man vil overlate den jobben til neste regjering. Det er utrolig viktig at man i 2017 ikke bare nøyer seg med å slå fast det som skjedde i fjor og for 20 år siden, at man ikke lener seg tilbake, men kommer på plass med aktive, konkrete tiltak for å styrke språk og kultur. Og da er jo situasjonen særlig alvorlig for sørsamisk språk. Regjeringen forsøkte å legge ned sørsameskolen i Hattfjelldal, og jeg spør, vi må prøve å gjøre det godt igjen. Vil statsråden aktivt foreslå politikk for å styrke sørsamene sin situasjon? Statsråd Sanner. President, jeg er litt overrasket over tonen i innlegget. Når det gjelder bevilgning til samiske formål, så er det i all hovedsak videreført. Det er også slik at da jeg overtok som kommunalmoderniseringsminister, så sto forhandlingene om Nordisk samekonvensjon i stampe. Det var vår regjering som sørget for å få fortgang igjen i de forhandlingene, og nå er forhandlingene i mål. Kan vi ikke, president, på tvers av de politiske skillene, glede oss over de fremskrittene som gjøres? Jeg mener at Nordisk samekonvensjon er viktig, både for samene og for de nordiske land. Det har en samisk dimensjon, og det har en nordisk dimensjon. Så har vi også hatt en diskusjon om skolen i Hattfjelldal. Vi arbeider jo nå videre med de premissene som er lagt fra Stortinget, og mener at den kan ha en viktig rolle i årene som kommer, og man jobber nå med å få det på plass. Og ja, jeg har ambisjon om å bidra til at hjertespråket gjennomføres, de sentrale tiltakene der, både gjennom dagens regjering og det som jeg håper blir en fremtidig borgerlig regjering. Neste replikant er Heidi Greni, deretter Ola Elvestuen. Greni. President. Sametinget er opptatt av å få en bedre samordning til statlige bevilgninger, og de viser i årsrapporten til at bevilgningene i dag er spredt på 7 departement. Det er gjennomført i utredning for å vurdere fordeler og ulemper med å samle de her. De fleste av dem melder alle til et budsjettkapittel.
Kan kanskje se for seg i todeling, for eksempel der reindriftsnæringen ligger i landbruk og resten i kommunal. I kommunal- og moderniseringsdepartementets budsjett for 2017 vises det til at de vil vurdere innføring til en ny budsjettmodell etter konsultasjoner med Sametinget. Da lurer jeg på hvor langt dette arbeidet har kommet, og hvilken modell for samordning til statlige bevilgninger som ser ut til å bli verd. Statsråd Sanner. President, jeg har over lang tid hatt dialog med Sametinget om en fremtidig budsjettordning. Og vi har i fellesskap vurdert både fordeler og ulemper med en sterkere samordning. Vi er enige om at en samordning har mange fordeler, men vi er også opptatt av å ivareta, og det gjelder også på samisk side, å ivareta fagdepartementenes dialog og ansvar på de ulike områdene. Det er viktig at kunnskapsministeren er engasjert i samiske språk. Det er viktig at kulturministeren er engasjert i samisk kultur. Så vi har nå utarbeidet en rapport som er oversendt Sametinget, og så venter vi da på en vurdering fra deres side. Og så er det min ambisjon om at vi skal redegjøre for dette i revidert nasjonalbudsjett, slik at Stortinget får en god mulighet til å også være med i drøftingen av en fremtidig budsjettordning. Neste replikant er Ola Elvestuen. Ønsket Greni igjen til. Da er det rom for det, beklager. Får Greni en replikk til. Takk, president. Som statsråden selv var inne på innlegget, så er en av de viktigste kulturbærerne er språket. Og det som bekymrer meg mest er kanskje de minoritetsspråkene i minoritetsspråket, lulesamisk og sørsamisk. De er ekstra sårbare fordi de har få språkbrukere, de har lite læremiljø, og det er krevende å ivareta de her minoritetsspråkene. Har statsråden ekstra oppmerksomhet om minoritetsspråkene i det samiske språk, og hva er eventuelt tiltakene for å sørge for at de her blir bedre ivaretatt? Statsråd Sanner. President, svaret på det spørsmålet er ja. Det var bakgrunnen for at Sametinget og regjeringen ble enige om å sette ned et utvalg som nettopp skulle jobbe med de samiske språkene. I oktober i fjor fikk sametingspresidenten og jeg overlevert rapporten Hjertespråket, som har mange konkrete forslag. Den er nå ute til bred høring, og så er jeg innstilt på at vi skal starte gjennomføringen av denne viktige rapporten for å styrke de samiske språk. Da er neste replikant Ola Elvestuen, deretter Karin Andersen. Ja, president, jeg opptatt et videre spørsmål om det statlige ansvaret for samisk undervisning. For normalt så er det jo sånn at når det er statlig ansvar, så er det en forventning om at da også er finansieringen ganske sikker. Men vi hadde jo diskusjonen i fjor om Hattfjelldal. Da ble vi heldigvis enige om å videreføre den viktige skolen for sørsamisk undervisning og språkutvikling. Vi har en stadig diskusjon om at det er for lite midler inn på samiske læremidler. Og så har jeg, som jeg nevnte også i mitt innlegg, situasjonen for den samiske videregående skolen og reindriftsskolen i Kautokeino, som jo hadde hatt veldig lang tid å få på plass et prosjekt, og det endres stadig. Det er gymsaler som forsvinner ut, det er slaktarealer som blir mindre, på det som jo i en nasjonal sammenheng, og som representant for Oslo, så er jo dette en mindre skole, som det burde være enkelt for staten å gå inn og skjære igjennom. Så jeg forventer ikke at statsråden kjenner alle detaljer, men han kan bekrefte at staten vil ta sitt ansvar og sørge for at vi får gjennomført også disse prosjektene med nødvendig kvalitet, sånn at staten fyller opp sitt ansvar. Statsråd Sanner. President, det er viktige spørsmål representanten Elvestuen tar opp, og sameskolen i Midt-Norge, Hattfjelldal, den blir jo da drevet videre, og man diskuterer nå hvordan. Ikke minst med bakgrunn i Venstres engasjement. Det er jeg vel kjent med, og det var også utslagsgivende for at man fant en løsning, og vi ser frem til den rollen som skolen i Hattfjelldal kan spille fremover. Og så er det slik at Sametinget, som har ansvar for utvikling av samiske læremidler, de mottar 42 millioner kroner av Kunnskapsdepartementet til dette arbeidet. Og vi har jo nå, som jeg har vært inne på i flere runder, også
oppfølgingen av hjertespråket, som også vil kunne bidra til å styrke de samiske språk. Så er det en dialog mellom Kunnskapsdepartementet og Sametinget når det gjelder den videregående skolen. Neste replikant er Karin Andersen. President, statsrådens svar til Venstre nå gjorde meg urolig. Fordi han sier at det er Venstres engasjement som har reddet skolen i Hattfjelldal. Og Hattfjelldal ivaretar noen av de mest sårbare sørsamiske språkene. Og da må det jo bety at regjeringen og statsråden ikke har den samme forståelsen for hvor viktig dette er. Fordi det lå ikke inne fra regjeringen, og sier at det er liksom Venstre som har bært dette fram. Og president, det gjør mitt spørsmål, tror jeg, enda viktigere. Jeg tok opp i mitt innlegg at vi planlegger å be om at det blir utarbeidet en egen stortingsmelding om sørsamisk språk og kultur og næring. Nettopp fordi at det er så sårbare miljøer, også i samisk sammenheng, fordi de er så små. Og at det kan være nødvendig med en slik helhetlig gjennomgang, også fordi at også fordi det virker da som om statsråden og departementet ikke har den forståelsen. Statsråd Sander. President, gjennom et langt politisk liv så har jeg også lært meg at man æres den som æres spør. Og jeg er litt overrasket over at man da kritiserer at en statsråd faktisk gir honnør til et parti som Venstre, som har hatt et veldig sterkt engasjement for skolen i Hattfjelldal. Så er det ikke slik at regjeringen ikke har hatt den forståelsen, men vi hadde tenkt en annen løsning som vi også mente ville bidra til en god løsning for Hattfjelldal. Men nå har vi da i samarbeid med Venstre kommet frem til en annen løsning. Det mener jeg man må kunne si i en slik debatt. Og så registrerer jeg SVs engasjement også for det sørsamiske miljøet. Der vil jeg vise til nå oppfølgingen av hjertespråket, som jeg mener er det helt sentrale. Jeg mener du er uheldig hvis vi nå skal ha en tosporet prosess. Et utvalg som skal se på det sørsamiske, og et annet for de samiske språk. Nå har vi hjertespråket, som vil bidra til at vi styrker alle de samiske språkene, også sørsamisk. Det ligger mange konkrete forslag, og vi er innstilt på å følge opp viktige tiltak som ligger i den rapporten.